For det som jeg vil ta for meg, det å vise salmene i funksjon i forsamlingen og i miljøet. Hvordan den læstadianske salmesangen sto sentralt for flertallet i befolkningen i min barndom. Jeg vokste opp i bygda Elvevoll her inne i fjorden, som jo en del av kjerneområdet for Lyngen-retningen. Og vi vokste opp i en vanlig læstadianerheim der både mor og far var forsamlingsfolk. Hjemme hos oss var det mor vår som hadde den gode sangstemmen. Og her følte hun brukte den flittig, og hun følte vel da opp en tradisjon, vil jeg tro, som hun selv hadde vokst opp i. Hun sang så ofte under arbeidet. Salmer og kristelige sanger. Og i de søndagene da det var for lang vei, altså at de ikke greide å komme seg til forsamlingen ved hjelp av sykkel, så brukte hun å ha en salmestund hjemme. Hun sette seg med salmeboka og sang salme etter salme, alle versene. Og det var våres andakt. Hun lærte meg en finsk salme. Jeg var kanskje 5 år da, og jeg forstod jo ikke akkurat språket så godt. Men unger er ikke så avhengige av å forstå hva de synger. Det ser jeg jo med barnebarn som lærer seg engelske sanger uten å ane hva de betyr. Så slik var det med meg og denne finske salmen. Mor vår hadde jo veldig mye å gjøre med husstell og fjøsstell og alt. Så hun hadde det mye travelt. Men når hun sette seg til rocken, da visste jeg at da kunne jeg gå bort til henne, og så kunne vi synge. Jeg husker at jeg brukte å spørre, mamma, skal vi nå synge den pene salmen? Og så sang vi, og det var akkurat Armon Lapset. Og jeg har lyst til å synge et vers av den. Så jeg trodde jo at denne salmen var borte ifra hukommelsen hos alle, da jeg skulle lage denne boka som heter «Ei hiva tøtta». Det er en sånn antologi som har med seg all slags stoff og som har med kvena å gjøre. Og da tenkte jeg at nå skal jeg få med meg den salmen, slik at vi kan berge den for ettertida. Og det har vært veldig artig å oppdage at flere kor her i Nord-Troms-området har tatt denne Armon Lapset på programmet. Armon Lapset gaik i dæle, alle her er nådens barn, som Bjørnar sa, det er en julesalme som da forklarer hvorfor alle her er nådens barn, jo fordi at Kristus kom til jorda. Armon Lapset gaik i dæle, banka bøys jo da altså at den finske at de hadde brukt den salmen og flere andre finske salmer i forsamlingen. De finske salmebøkene fantes jo i forsamlingen ennå, i hvert fall i 30-årene. Om ikke det var så mange av dem, så var det mange som hadde lært dem utenat. Og det var jo artig å oppdage noen år etterpå at den salmen var jo ikke borte. Jeg var på skibåten og snakket med en dame som heter Helga Furemo, og jeg sa at det var noe synd at den salmen som har vært så mye brukt her i vårt område, at den er borte nå. Å nei, sa hun. Jeg kan jo den salmen. Og da måtte vi jo sette oss til å synge den. Og enda senere, det er ikke mange år siden, så var jeg til stede på en salmekveld inne på sykehjemmet innerst i fjorden her inne i Åsen. Det var altså en kvensk salmekveld, og vi skulle synge denne Armon Lapset, den har jo i hvert fall 9 vers.
Og da var det en eldre dame der, hun var også fra Skibotn. Og hun var så ivrig på at hun måtte få være forsanger på den salmen. Og det fikk hun naturligvis lov til å være. Og hun kunne i sin høye alderdom synge alle de versene der. Utenatt, selvfølgelig. Det, så jeg sa at de finske salmene fantes i forsamlingene og har altså vært å finne her i Storfjord i forsamlingene, i hvert fall til kanskje 1920-1930-årene og kanskje enda litt lenger. Og det finske språket fantes også i forsamlingene i min barndom, for da brukte de å lese ifra den finske postillen. I oppveksten så husker jeg også at salmeboka kunne brukes på soldagen, den første dagen når sola skein inn gjennom vinduene, etter at mørketida var slutt. Da kunne man blafre og bla i salmeboka litt, og så slå opp på en salme. Og utifra kunne man da lese som et budskap for året som skulle komme, som det året som kom. Så det har jeg prøvd å gjøre mange ganger, og jeg juksa litt, fordi at jeg visste veldig godt hvor salmen for død og sykdom og sånt sto. Så det der slo jeg aldri opp. Ai din inoane, o masă duva sanii.